want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we could be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? Then we are broadcasting directly from Africa. Nei da. Vi landet akkurat. Var det 5 timer cirka? Ja, for noe nice. Det gikk jo greit. Her det 21 grader og sol. Vi friket ut etter stedet når vi så på værmeldingen at det skulle regne 3 dager. Men nå står det sol. Da håper vi det. Det ser litt ut som sånn der Miami-style. Bagasje? Ja. Festlig kveld. Ja, Guri, de to gutta i skranken, de ville ha YouTube-kanalen vår. Så nå får vi 2 nye subscribers fra Marokko. Ja, første. De var hyggelige. Veldig. Are you famous in Norway? Jeg var nei, og du var jo. Nei. Tulling. Hvem, hva slags film dere filmer? Da? Jeg blir utrolig pinlig berørt. Da. Jeg skrev filmmaker da. Å, du gjorde det, ja. Jeg bare, are you, do you, nei, hva var det han sa? Jobber du freelance? Sånn. Are you working freelance? Jeg bare, yes. Da drona beslaglagt. Yes. Det var kjipt. Edvard måtte inn i, hva heter det, kontrollrommet og bli strippet ned. Ja, ja. Helt ned. Og drona ble beslaglagt. Ah, fy faen, det er kjent. Nå ble jeg litt sånn svett. Jeg tok jo ikke akkurat med meg bikini, ja da. Men det er vel burka her. Yes. Yes. Four. Four. Okay, it's big taxi. Yes. Are you ready for the hotel, eller? Yes. Hvor sjukt vi overlevde det. Ja. Sjukeste bilturen. Yes, please. Yes. You're welcome. Thank you. But we booked our room with 2 separate bedrooms. Yes. You know, suite family for 2 rooms. Yes. Yes. For this night we have just this, but we can give you 2 rooms. But why can't we get the room we booked then? Because they have a problem, big problem. It's a technical problem, you know. We can't give it to you because no, it's not. Okay, can we have 2 suites then? 2 rooms, yes. 2 suites. It's not 2 rooms. Which suite like that? One other like that? Yes. Yes. Just one like that. In the old hotel, we have just. Utaknemmelig. Er jeg utaknemmelig, sa jeg. Og så sier du ja. Hvorfor er jeg det? Fordi du driver og er så utrolig negativ til å tenke det. Negativ, nei. Jeg ville bare ha det vi bestilte. Så hvis de ikke kan levere det, så sa jeg at vi skulle få en gratis natt til de hadde fikset det rommet til oss i morgen, som vi hadde bestilt. Yes. Det er jo fair, det. Heia, heia. Da er dagens trening. Tenk å ta de burpees nå. Jo. Er det burpees? Nei, vi må spise det. Men her virker ikke den, da. No lights?
Sorry. Okay. Thank you. Thank you. Oh shit. Jeg merket det nå. Det men tenk at vi hoppet 5000 meter i fallskjerm, og så jeg blir helt svimmel når jeg ser ned her. Liksom. Ja, fy faen, men det her var ekkelt. Ja, men ble du helt sånn surretur nå? Ja, jeg ble svimmel. Oh. Jeg går inn igjen da. Var dere minibar, eller? Ja, men jeg har ingenting på. Inn. Nei, ikke min. Vi bare... Skal vi gå? Ja. Ja. Spise. Jeg gidder ikke å skifte eller noe. Vi bare går her. Jeg legger frem at jeg... Ja. Det er sånn. Ok. Jo da. Hvordan var det? Det var greit. Jeg synes det er greit. Hva synes dere, gutta? Jeg har ikke smakt den. Hvordan var det første måltid i Marrakesh? Linsesuppe. Nei, det var ikke så ille, faktisk. Vi var på sånn shelter, da. Jeg lever meg her. Med katter på kjøkken og... Ja, det smakte godt da. Jeg vet ikke om det var kokt katt vi fikk. Hva er det? Ok. Ja, 100. Ja. Da tar vi drosje da, gutta. Hestedrosje. Ja, ja. Thank you. Ja, hvordan føles det? Ja, ja. Si det. Hvor er beltet? Det er faktisk det. Fisken går! Ja, fisken er. Ah, fantastisk. Å, guri. Pass på. Pass deg på fisken. Jeg synes det her var et godt alternativ. Thank you very much. Thank you. Og en som lurte på, en på krykker som lurte på om vi ville ha guide. Oh shit, hva er det her? Alt det som er bak oss her er jo bare markedet. Ja, jeg tror det. Kan dere gå, eller? Ja, kom igjen da. Jeg vet ikke om det koster mye. Ah, fantastisk. Det eneste vi ikke skal spise er den der toppen, men den hadde ikke topp. Ja, det virker veldig sånn fersk å gå her. Ja, det er akkurat smoothie. Ta den. Ja, hva skal man ikke spise? Nei, det er bare den her. Det er jo at du kan spise den, men den er hard. Skulle du? Der? Ta den. Can I try it? This one? Tommy granat mixed? You try one? Yes. De er skikkelig aggressive. Yes. Og sånn hadde William blitt glad for. Sil eller stein eller... Fasil. Det er kult. Men er det her ekte? Ja, det ser ikke ekte ut, altså. Ja, det her er ikke ekte. Men han liker sånne ting, da. Ja, men den her er jo... Ja, men den er ekte. Tror du det? Ja, ja. Jeg vet ikke, er det, ser du noe, så bør du kjøpe det nå. Skal jeg kjøpe det nå, hvis det er så? Ja. Jeg synes det er helt små, da. Camelon! Åh! Det her. Smør, smør. It's good for cold. Han er søt, da. Vet du at camelonen kan bry øya 360 grader rundt? Sikkert. Det er de her. Potifull.
Se på nå. Bitte lite. Tror jeg det sjukeste bakgaten jeg har gått inn noen gang. Det var gære det. Fader, jeg ble redd. Hadde jeg gått der alene, så hadde jeg aldri kommet tilbake. Det tror jeg faktisk ikke. Men folk eier liksom ikke skam, heller. Det er liksom så flau, vet du ikke. Du bare prøver å overdrømme. Jeg viser jo fingeren og shut the fuck up. Skikkelig lur. Jeg blir så provostert. For folk er frekke. Klarer det ikke. Vi ble dratt inn i bakgata, og folk prøvde å selge oss do på. Det var det de gjorde, var det ikke? Jeg tror det. Jesus! Sjukt oppsummering. Så ler det, lille diva. Oppsummering ferdig. Time out. Time off. Nei, det er oppsummering. Sliten. Suiten vi hadde boka, den var ikke tilgjengelig. Den var leid ut til noen andre. Det kalte det tekniske problemer. Tekniske problemer, så da ble jeg litt irritert. Og så fikk vi to dobbeltrom til i morgen gratis, fikk jeg kranglet meg til. Så nå bor vi på hvert vårt rom, og så får vi en suite i morgen som har to soverom, så vi kan bo sammen med gutta. Det var marked, og det hadde vi lyst til å se, for det har vi sett så mye på TV, så det så spennende ut. Og så endte vi opp inn i 100 000 bakgater og fant ikke ut igjen, med masse skumle mennesker, og så kommer vi oss tilbake til hotellet, og her ligger jeg nå, rett ut, og skal ned og spise middag. See you tomorrow. See ya.